Rødt-lederen hos sin egen tannlege i Moss. Dagen før hun på landsmøtet skal si at tennene er en del av kroppen. Jeg har to hull som er nødt til å tas hånd om, og helst skal gjøres før landsmøtet, sånn at de ikke gjør vondt. Rødt vil at det offentlige skal betale for tannlege for alle, på samme måte som for lege i dag. Folk skal bare betale egenandel, for eksempel for å borre. Det var ubehagelig, men det ville vært mye verre å ikke gjøre noe med. Og det er jo derfor jeg er bekymret for at mange hundre tusen ikke har råd til å gå til tannlegen. Fordi tennene de fikser seg ikke selv. Hva kostet dette her? 1750 kroner, og det var jo ett hull. Så skal jeg tilbake neste uke og ta det andre. Totalt kan det koste opp til 13 milliarder i året å dekke medisinsk tannlegehjelp, slik Rødt vil. Pengene vil Rødt hente inn ved å heve selskapsskatten. Hvis vi bare øker selskapsskatten litt, sånn at de store overskuddene, for eksempel hos DNB, men også i dagligvarebransjen, at de kan være med å finansiere tannhelse, så sier jeg, send regninger til dem, så kan vi heller få en god tannhelse. Arbeiderpartiet sier det jobbes med en tannreform, men vil ikke betale med økt selskapsskatt. Det mener jeg er useriøst. Mener jeg feil å pålegge næringslivet dette på denne måten? Det vil gå ut over de. Mer penger til tenner utredes av regjeringen nå, men noen grupper skal uansett få mer. De lovfestede rettighetene som kommer nå handler om eldre og rusavhengige. Rødts krav om tannstøtte til alle får ikke gjennomslag nå. Snart skal lederen bore tann nummer to til prisen av 1750 kroner.